Hei, Simrad slapp I går den nyeste oppdateringen til blant annet Go, NSS Evo 3 og NSS Evo 3S-enhetene. Denne oppdateringen har versjonsnummer 20.2. Jeg har allerede skrevet litt om det her på bloggen, men nå skal vi se hvordan du kan gjøre denne oppdateringen I praksis. Det hovedsakelig to måter du kan oppdatere enhetene på. Det ene via Wi-Fi, dersom du har tilgang til internett og Wi-Fi der båten din Den andre å gå inn på Simrad sine sider og laste ned oppdateringen manuelt til et SD-kort, og det det vi skal gjøre nå. Så da flytter vi oss inn til PC-en og går gjennom hvordan du gjør selve nedlastingen. Ok, før vi starter så trenger vi et mikro SD-kort, sånn som det her. I tillegg så trenger du et micro SD-adapter. Når dette på plass, så kan du gå inn på PC-en din på downloads.simrad-jotting.com. Da vi inne på Simrad sin nedlastingsside. Og det første jeg gjør, det å lete meg nedover I listen til riktig enhet. Det litt viktig at du gjør, fordi oppdateringen ikke lik for Go, NSS Evo 3 og NSS Evo 3S. I mitt tilfelle så skal jeg ha NSS Evo 3S, så jeg klikker meg inn på det. Da får du opp en rekke med ulik dokumentasjon her, men vi skal helt nederst på siden, der hvor det står Software. Og velger NSS Evo 3S Software Update. Da kommer vi inn på en ny side, og her finner du Release Notes. Vi går ikke gjennom alt det nå, men vi scroller bare helt ned til bunnen av siden. Og der står det Download NSS Evo 3S Software Update. Den skal vi klikke oss inn på, og så får vi et spørsmål om vi skal registrere oss, og det gjør jeg ikke nå. Men jeg går videre til selve nedlastingslinken. Download your file here. Den klikker jeg på, og så velger jeg det SD-kortet som jeg har satt inn I PC, og trykker lagre. Ja, da vi tilbake igjen I båten. Jeg har micro SD-kortet mitt her. Da gjenstår det bare å gjøre selve oppdateringen på enheten. Det første vi gjør å sette micro SD-kortet I plotteren. Vi går inn I menyen, velger riktig SD-kortslott, og da får vi opp NSS Evo 3S 20.2 standard UPD. Og den filen den trykker vi på. Får da spørsmål om vi ønsker å oppgradere, og det vil vi, så vi trykker Upgrade. Og så får du spørsmål, press OK to reboot, og det skal vi gjøre. Det som skjer da, at plotteren den restarter og begynner å kjøre selve oppdateringen. Sånn, nå den I gang og kjører, og da det bare å vente til den har kjørt ferdig. Det som spesielt med denne oppdateringen her, det at for å fullføre oppdateringen, så du nødt til å gjøre en manuell restart. Det vil si at vi må slå av plotteren, og så må vi vente I 5 sekunder, og så kan vi slå den på igjen. Så vi gjør det. Sånn, da plotteren slått på igjen. Du får en beskjed her faktisk at update is being finalized. Så vi lar plotteren stå og gå en liten stund til. Og det som litt viktig nå, det at du ikke faller for fristelsen å prøve å restarte plotteren. Den må få lov å stå og gjøre seg ferdig før vi gjør noe mer. Sånn, da begynner det å skje noe her. Man må greine med et par minutters ventetid mens den står I den oppstartsskjermen. Nå vi ferdig. Så da kan vi trykke Accept. Vi kan gå til
hovedmenyen, og så kan vi gjøre en sjekk på om oppdateringen er kjørt riktig. Og da går vi inn i System og About. Og da kan vi se her nå at det står versjon 22. Sånn, verre var det ikke. Anbefaler alle å gjøre denne oppdateringen. Den inneholder en lang rekke med nye funksjoner og forbedringer og andre bugfixes. Ingen grunn til å vente. Det er kjempeenkelt. Takk for meg.